Hallo alle sammen, før du tar og kommenterer i kommentarfeltet, så vet jeg det at sesong 6 har kommet. Det vet jeg. Du trenger ikke å si det, det går helt fint. Ikke kommenter! Fredrik, Dion her sesong 5. Hvorfor spiller du i sesong 5? Greia det at denne videoen her skulle to dager før sesong 6 kom ut. Det hadde jeg dessverre ikke tid til å legge ut, for jeg har ikke vært hjem, jeg har bare vært på jobb, basically. Så hva jeg synes om den nye sesongen, det får dere se i min neste video som kommer ut på kanalen, som jeg skal ta og filme inn i dag, for jeg har fri i dag. Helt prima. Så da, folk bare koser dere med videoen her. Det er en kjempebra video. Absolutt verdt for dere. Ok, skifter kjeft, gutta. En av de beste plassene det er mulig å lande i Fortnite. Den har dabba beklageligvis litt rønn av. Skal vi se, får jeg bare shotgun her. Thank you very much, skal vi se. Så en annen liten luring her nå, vet du. Her. Tre ganger i hodet på den skyten her før den døva. Skifter kjeft, gutta. Vi er tilbake på en av de beste plassene det er mulig å lande. Dessverre så har El Cortado, altså plassen som ligger nedi her, under Paradise Pond, den har dessverre tatt førsteplassen, ser jo enkelt og greit, så nå er ikke Shifter Shaft den beste plassen å vende på, men jeg vil si personlig at det er fortsatt en, ja, noenlunde en av den beste plassen man kan lande på. Det var slurp på, oi, slurp kan vi få på 300 metall. Oi. Med rocker lunsje på 300 wood, det stopper ikke med oss, fy flate. Rocket Launcher på 300 wood. Åh, den strøp der. Drit i det, selvfølgelig. Vi skal kapre den Rocket Launcher, ass. Det kan være lama der til noe, liksom. Bare så jeg fort fått den 300 wooden med en gang. Åh, Gud! Rocket Launcher på 300. Shit. Så tar den til slurpen. Jeg er klar for å kjøpe en Rocket Launcher. Gi meg en. Thank you, kamerade. Rocket Launcher i starten her, da. Det er crazy, ass. Det er helt sjukt. Vi tar og lute de siste to husene, og så skal vi ta og begynne å ta folk med en gang. Jeg er ikke sånn veldig greit på å bruke lang tid på å lute i dag. Jeg synes jeg har et helt ok egentlig gear. Så lenge jeg har en shotgun, så vil jeg jo si på en måte at det er fine. Skal vi se hva er noe ting her, men det er... Hva er det som skjer nå? Der ja. Enda en jigsaw puzzle. Nice. Jeg bruker å finne dem. Jeg bare går random, og så plutselig bare finner jeg dem. Helt tilfellig. Digas, zonen kommer helt nedi der også. Det er 30 spør 1, eller 1 kill. Det er jo i alle dager. Folk har døva fort, ass. Folk har døva helt sjukt fort i starten av matchen her. Hvis vi har fått skjemme oss til endgame, så kan vi kanskje klare. Nå begynte jeg ikke å ringe oss tid da, men kanskje vi kan klare å få 7-8 kills egentlig, tenker jeg. Så jeg lader opp til en rift, og så kjører vi på. Jeg girer på fight, og da må vi faktisk finne folk som vi kan fighte med. Står det en kiss der? Nei, det så ikke ut som nass. Under her da. Her er den, vet du. Der har vi. Hopp nå, hopp. Bare gi meg litt hopp nå. What? Skada ikke det han? Beklager, men jeg hadde adventuren der, kompis. Beklager, men jeg hadde adventuren der. Ikke gå i sikkerheten her, liksom. Det er sånne greier vi skal være i en fight som noe der. Det er vanskelig å få bygd, ass. Fy flate, nye Port of Fortress. Det er seriøst sjukt, ass. Se på de der svære tårnene her, da. Hallo? Der er vi, vet du. Der er vi en liten type. Alla kompis. Nope.
Da er han på toppen nå. Jeg har skjøyt deg så jævlig mange ganger, ass. Fy vladde. Hvor resten er skjøyt deg? Der da, mini hadde du. Digg. Jeg håper virkelig helt seriøst at jeg klarer det her. Jeg har liksom ikke noe bål, jeg har 100 oppe, cirka. Skjoldet går fort vekk, ass, men... den også. Får bare reloade mens du kan. Og så bare springe, ass. Fy flate, vi har ingen tid å miste på det her. Ingen tid overhodet å miste på det her nå. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Åh, medkit. Det er liksom, det server på sølvfat, det er meg, altså. Det server på sølvfat når jeg kommer. Jeg får se, den der går helt fint. Det går helt fint at jeg mister litt denne livet på meg. For nå får jeg takket med medkitet. Men skal ikke så med. Ett oppe, så det er ikke så alt masse. Men stopper veldig fort av dere, ass. Come on, boy. Come on, stopp. Digg. Åh, tett som bare det, ass, oppe i sirkelen. 3 kills, det er ikke masse. Beklager, det er ikke det. Men vi er klar for å rocke og rure nå, ass. Nå som vi har kommet inn her, vi er tilbake. Masse liv. Og helt greit med skjold, ass. Hvor er dere igjen? A few moments later. Men jeg kommer til å ta han, ass. Det kommer jeg til å gjøre, for nå må han komme seg ut. En scar. Server seriøst på selvfatt. Hei. Alle sammen kommer jo til meg, vet du. Det er helt sjukt. Bare stille seg på rekke og rad. Det er helt sjukt. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg digger det. Jeg synes det er superlettis. Jeg beveger meg egentlig ganske farlig. Jeg beveger meg egentlig ganske dumt, for å være ærlig. Nå har jeg jo et stort tårn der. Jeg vet ikke om det er folk inni der, men... kommer jeg til El Cortada nå? Kom an, let's go, det tar du, ta han. Jeg tror hun får litt panikk, ass, jeg tror hun gjør det. Nå må han komme hitover, så bare tar jeg det haglene her nå, så er jeg ganske safe. Og så får vi chuggen. Sparer vi den? Den sparer vi, ass. Vi sparer chuggen. Ta med den her i stedet for. Ja, vi har jo tid til å ta den her store greia nå. Sånn gjør vi. Vi gjør sånn her. Kom igjen. Let's go. Jeg er innenfor da. Men det går fint. Vi må bare kjøre på. Der. Og så er vi på den. Kom igjen. Ødelag der. Ja, han er smart nå, så kunne han egentlig ha pushet meg og prøvd å få meg ut. Men jeg tror jeg har fått sånn dreit litt venn i. Skal vi se, det er sykelig mye good stuff her nå. 4 stykker igjen, zonen er med oppover. Jeg trenger seriøst fortsatt noe good stuff.
Jeg tror ikke rockerunchen er helt måte, min ideelle form på det. Jeg tror jeg må ha en heavy, ass. Skal vi se det vi gjør? Vi gjør sånn her. Sånn. Enkelt og greit. Og så tar vi heavyen. Få matsen. Få gudsuffet. Og så har vi den. Har en følelse på den andre enn den siste. Eller en av dem i alle fall. En nærheten. Kom igjen da. Hvor er han da? Let's go, boy! Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Ikke skjøp meg, ikke skjøp meg. Ikke skjøp meg. Oh. Det var akkurat det. Jeg så ikke sånn eller, men det var akkurat. Det var bare legit akkurat, ass. Fy blant, jeg bare, fy blant. Det var artig, ass. Vi fikk 9 kills, det var ikke skyldig av meg, men startet en match, herregud, startet en match. Jeg digger det, det blir sånn halvveis nervepiene, halvveis veldig spennende, men artig, ass. Kult. Digger det. Så, jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Jeg setter veldig, veldig stor pris på det. Jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på kanalen min. Når du så på videoen på kanalen min, blir det mer riktig å si. Du får huske å ta og legge en stor tommel opp. Du får huske å ta og legge en kommentar i kommentarfeltet på hva du syns. Altså, er du positiv til det? Synes det var en bra video? Synes det var en dårlig video? Skriv hvorfor i kommentarfeltet, og så får du til å abonner på kanalen min hvis ikke jeg har gjort det før. Følg meg også gjerne på Instagram og på Snapchat. Linka finner du i beskrivelsen. Tar deg 2 sekunder, og så er du inn. Så kan du bare skanne koden. Følg meg på Instagram, og til å bli like. Ha en fantastisk fin dag, så snakkes vi veldig snart. Ok, ha det bra.